Og velkommen til ny ukesvlogg. Denne gangen er det ukesvloggen. Første uke av videoene som du ser på tittelen. I dag er det mandag, den 17. klokka 9.16. Spiller litt fokus, holdt på å drikke noe vann, fordi jeg, målet mitt er å drikke vann 5 vann om dagen. Det har ikke funket helt bra. Sånn 3 vann, men ja, jeg skal klare 5 i dag. Sitte på YouTube og sånt. Og så kommer en ny episode av bloggerne snart, eller titte, kanskje jeg kommer igjen, så sjekker jeg snart. Så snart, jeg ser at jeg glemte å lade kameraet mitt i natt. Så jeg skal lade det. Ja, jeg skal møte hvertfall venninne i dag, Annie. Og jeg gleder meg så sykt mye hvis det går sammen i klasse, hvis det går på helse sammen. Jeg håper virkelig hvis det går på sammen i klasse, men det er mest sannsynlig vi gjør det. Og jeg, altså, jeg må begynne på skolen, på videregående, på ny skole, klasse, jeg får nye venner, og jeg gleder meg så sykt mye. Vet du hva, jeg har aldri fått så jækla mye motivasjon også i skole, men det er egentlig bra. Så jeg gleder meg mye kjent med ny klassen min. Så nå er klokka rundt, ja, 16. Det, noen begynner i dag på mandag, men jeg begynner da på tirsdag. De fleste venner mine, for eksempel Sofie, en venninne fra Oslo, og mange andre venner starter på skolen i dag. Jeg er litt heldig starter på skolen i morgen. Klokka 8.15. Altså, jeg kommer til å starte med sannsynlig, ja, i morgen så starter jeg med 8.15. Jeg må stå opp rundt 5:30. Kommer til å legge meg 9:30, med sannsynligvis. Jeg dusjer da, og sånt, for jeg trenger til å dusje, og jeg liker å dusje. Ja. Senere når jeg på kvelden så tenkte jeg ta på maske, shave meg, og gjør meg klar til skolen, for det trenger jeg. Så ja, jeg tar og sminke meg senere, og det gleder skikkelig. Ja. Etter jeg sminker meg, så står jeg for å gjøre en YouTube-video. Så han står på seg til morgenen bare en uke. Og det er mye klipp å klippe, men jeg føler hvis jeg reagerer her, stua, så reagerer jeg mye fortere. Hvis jeg er på rommet, da blir jeg distrahert til mange ting. Jeg tror jeg skal lade kameraet av hvis noe ikke når kameraet er full ladet. Ja. Hei, i dag er det da onsdag. Sorry at jeg ikke blogget mer i går, men jeg var veldig sliten i går fra skolen. Jeg var veldig redd om veldig mye informasjon fra skolen min. Jeg tenkte å ha en liten oppdatering i dag, hvordan det går på skolen. Dere ser jeg veldig glad, fordi men også, ja, denne videoen her kom forresten på søndag, så hvis sorry at jeg ikke klarte å poste video på tirsdag, men altså, det var tekniske problemer, som bare, fuck, nå orker jeg ikke. Nå så tenkte jeg å se litt på YouTube, og klokka 4 som er i rommet, for det ser helvetet ut, bomba ut, det ser faen en bombe ut. Det ser ikke ut, altså jeg trodde kameraet var i skapet mitt når det var det på fredag, så liksom, det er hvor t-skjorter er, crop tops og singletter der er, ikke sant? Og jeg trodde det var inni der kameraet, og så måtte jeg fant det liksom ikke det. Så jeg tok alle klærne på gulvet, fant kameraet på et annet sted, og det, de klærne har ligget siden fredag. Shit. I morgen er det torsdag. Vet du hva? Jeg skal si litt en ting. Jeg er veldig fornøyd med skolen. Seriøst. Altså, jeg skal forklare hvilken, hvordan det var i de første time, eller de første minuttene, egentlig. Fordi det var litt skummelt. Det var litt skummelt, og fordi jeg går på helse oppvekstfag, toalettet helse da, på Nes. Ja, jeg gjorde A-klassen, det er to klasser, A og B. Og jeg, altså, jeg går liksom i A, og det er B, så det er, jeg går i hvert fall A. Og det er sånn at de, altså, fra min skole, som min gamle barn, ungdomsskole, da jeg gikk før, veldig nærmere som jeg var 5 minutter unna stasjonen, i Jesus stasjon. Nei, ingen kom opp, altså, ingen fra min skole var på helse på Nes. De fleste var på Nannestad, Jessheim, Lillestrøm, Strømmen. Ja, dere kjenner bare, jeg kommer til å dø nå, jeg kommer ikke til å bli kjent med noe, og jeg kjente bare en person, Annie fra, sånn, 15 minutter, Annie, fikk i B-klassen. Først ble jeg ropt A-klassen, så da ropte de navnet mitt. Men vet du hva, jeg ble kjent med 2 stykker fra klassen min, faktisk. Det er, jeg skal ikke si noe, så jeg sier noe. Ja, Tomine og Ada, veldig koselige jenter, jeg ble faktisk kjent med, på en time. Jeg tror det var det, men vi ble liksom delt i, eller først så ble jeg kjent med Tomine, og etter hvert vi kom i samme gruppe, sånn. For vi ble delt i 2, 2 og 3, men ja. Og så ble vi, så skulle vi, hva fader, ned til kantina, så ble vi kjent med Ada, og det var veldig koselig. Vi alle, altså, i dag så ble jeg kjent med 2, en som heter Milo, og en heter Maggie, eller hun heter Margareta, men det er klart for Maggie. Ja, så vi alle, vi, vår gjeng da, vi kaller noe vår gjeng, for vi ble i dag en veldig fin gjeng. Og det er sånn at
vi klarer oss helsegjengen, sånn. Men da klokka er 14.45, jeg kom hjem for en time siden. Ja, noe sånt, noe for en time siden. Jeg bare slapp av litt, ser litt på. Så la meg det, men nå må jeg laste og begynne opp, for jeg har planen min at hvis det kommer klokka 6. Så jeg skal se litt på YouTube, jeg vet det kommer noen mange YouTube-videoer på som jeg ikke fikk se. Og så vet du hva, i dag var, vi slutter til 11:30. Ish, rundt 11:30, og så sa de, dere får lov å liksom dra hjem. Og så etter det så fikk vi lov, ja, etter ramen, vi bestemte at vi får ikke liksom være noe sammen i årene, så ja, ish, en time var vi. Vi var jo en time, to timer nesten, ja. Nei, en time og 30 minutter, og det var så jækla koselig, bare ikke årene, så årene er veldig, veldig nærme min skole. Så jeg er veldig glad at jeg har veldig, veldig, veldig noen gode venner fra A og B. Jeg, Tobin og Ada er fra A-klassen, og Annie, Emilie og Maggie da, er fra B-klassen. Så vi er sånn 6 jenter da, sammen. Og det er jo selvfølgelig koselig, så jeg tenkte etter jeg har tatt litt fri fra på YouTube, så skal jeg selvfølgelig oppdatere på skolen hvordan det er, og hele pakka da der, og det vil si at jeg skal selvfølgelig oppdatere en helt ærlig video etter fra den YouTube-pausen da. Og jeg er veldig glad at jeg har fått faen på to dager, eller funnet meg på to dager, veldig fem gode venner som jeg liksom, altså vi har så gøy sammen, altså herregud, jeg virker ikke liksom sånn veldig fort. Men altså, jeg har ikke problemer med å snakke, altså jeg har null problemer med å bli kjent med mine folk. Jeg åpner skikkelig med å bli kjent med mine folk. Altså det er liksom greit å ha noen venner fra A og B og sånt, og vi samles, og vi møtes i alle friminuttene og sånt, helse slutter samtidig. Ja, vi slutter i hvert fall samtidig. Så nå tenkte jeg å få poste den videoen og sånt, så jeg tok med meg lunsj da, men vi fikk is, ikke så vi fikk is, og da orket jeg ikke spise etter, for jeg var veldig mett. Så da tar jeg den lunsj til i morgen, har jeg det, men ikke is, den drakk jeg opp. Men jeg tenkte å ta meg litt vann i morgen. Vet du hva? Timene av dagen har vært så, så bra for videregående. Herregud, jeg trodde jeg skulle få bra at jeg ikke droppet, vet du hva? Altså, jeg vet ikke hva jeg skulle gjort hvis jeg hadde droppet, liksom. Men det kan hende hvis vi møtes hvertfall på lørdag, så denne videoen her må regjeres til fredag. Fordi jeg tenkte jeg større vlogger helt til fredag, så jeg kan oppdatere litt. Ja, det er litt sånn oppdatert i løpet av vloggen, da. Så nå tenkte jeg å få rydde litt, og sånt, og... Ok, på fredag så kom det en best friend til meg og Sofie. Håper jeg. Jeg skal få reagert den i dag. Hvis jeg begynner på en dag. Eller i morgen faktisk, for det tar egentlig ikke så lang tid. Og reagere den, så bare... Why not, liksom. Så den skal jeg få post. Altså, Sofie har masse veldig mye. Nå kommer den i video, nå kommer den i video. Ja, dere skjønner. Men nå har jeg bablet nok, så vi snakkes hvertfall. Norsk i morgen, kanskje i dag. Hvem vet jeg, oppdaterer hvertfall. Hei, folkens. Nå er rundt klokka... 17:15, jeg har ikke vlogget så mye, så den utenforlogget suger. Sorry, men denne utenforlogget kommer til å være til fredag, det var, ja, den utenforlogget suger skikkelig mye. Vlogget så jækla mye, jeg føler ikke det har skjedd så mye sånn, men jeg skal jo oppdatere litt senere. Den i morgen så skal jeg faktisk oppdatere så jækla ordentlig på hvordan det var på videoene. Jeg har mange inntrykk, jeg må si litt til dere, og... Nå har jeg i hvert fall tatt på hyggelagplanutter. Og nå skal jeg til det rommet. Det er det. Så jeg skal høre på en musikk, da jeg gjør det bedre. Ja, jeg må rydde rommet, og hva jeg vil ha. Ja. I morgen så skal jeg ta øyeleggen. Så, peace out. Hei, folkens. I dag er det da lørdag. Ja, jeg synes jeg oppdaterer hva det er, men i dag så skjedde det egentlig så sykt mye. Jeg kom igjen på tiden. Nå har jeg bare gjort hyggeligheten min, jeg skal sminke meg, for jeg skal møte mine nye venninner, mine beste venninner. Jeg visste at jeg er venninne til Klift og da. Så det ble veldig koselig. Jeg skal opp, altså denne vloggen er utrolig kjedelig, føler jeg. Men jeg skal oppdatere i dag hvordan det var hele uka. Eller hele uka, fordi jeg tror mange lurer på det, hvordan det er på videoene. Men etter pause på, altså jeg må også snakke litt om YouTube-videoer og sånn nå som kommer. Etter også, fordi jeg har bestemt en måte å gjøre det, som tror jeg kommer til å funke best på meg. Så ja, nå tenkte jeg bare fikk litt frokost, for jeg sminker meg, sånn at dette her, produktene da trekker seg litt inn. Og så drar vi til Kjellefta! Ja, så jeg må dra rundt 11.
Men jag bodde delvis där jag först plockade en grej, har ni. Så när jag kommer från Kräfta så tänkte jag ofta det. Jag tror jag drar runt 3 eller 4. Jag vet inte när. Men jag kommer i alla fall hem. Nej. Så står jag ofta där hur det har varit de senaste dagarna. Det har varit mina tankar runt. Om jag har vänner. Ja, jag har fått 6 vänner då. Som jag sagt, så jag kan snacka lite om det när jag kommer hem. Jag vill inte komma med, för jag var så sliten. Jag var så sliten i skolan. Jag kände helg och här bakom där. Så det var någon vänner mina idag. Jo, men jag. Och då så jag ställde på Palace Hotel. Blev färre episode 1. Så nu stängde jag. Men jag ställde spiser frukost. Och så ser jag på episode nummer 2. Och så 2. Så nu har jag då. Kjell på mig. Jag var just kort. Jag ser lite mer. Jag drutt. Det är inte visst antar mitt för idag. Sånt när du vet det. Jag ser egentligen bara. Så jag gidder inte ta på mig jacka. Det blåser lite så att jag inte tar på mig den strikken sån här. Från H&M. Utse från Bershka. Det är egentligen det. Och så ska jag inte ta mig väska. Och det är det vi ska här. Det vi ska här för att det är väldigt, alltså väldigt fint att antrycka till idag. Tänkte jag bara att fortälla lite om mina ärliga mening om domin och något. Jag vill bara säga att på den tisdagen jag skulle starta på skolan så stressade jag sån kära och skicklig, skicklig mycket. Men det bästa tipset min bästa tips på att starta lite på videon är att inte stress, bara bli känd med nya och sånt, egentligen där. Som jag i den videon här så har jag blivit känd med en fin flotte bästa vinner då. Hon har bästa vinner, som dere vet det. Och jag är väldigt liksom glad att jag vinner på videon. Jag har alltså drömt att vinna på videon och få rätt i videon. Det är lite sykt. Men liksom, jag vill seriöst, visst, när du har gjort lite kinnigt lätt och sånt, så för att jag att du borde leda dig då till först till videon. För vet du vad, videon är mycket bättre än ungdomsskolan. Det ser jag alla vänner mina faktiskt, att videon är mycket bättre än ungdomsskolan. Så jag har fått väldigt bra intro av videon i min vart fall. Jag tror jag ser väldigt mycket på min videon och eller folk där. Som jag sa, jag får vänner också. Hvis du får liksom, hvis du känner någon från videon eller hvis du blir känd med nye från klassen, A-klassen eller B-klassen, vad fan min klass är. Så är det mycket bättre att gå på skolan, det är mycket gøyere att gå på skolan och det är bättre. Det går timmen otroligt, otroligt fort. Så det var egentligen det jag ville si om videoene. Hvis du vil at jeg skal svare på mer om videoene, så kan jeg kanskje lage en video om det, hvis dere vil det. Om du har spørsmål om videoene, så kan jeg svare på det i en helt ærlig video om det, hvis dere vil det da. Så er det bare å kommentere det under i kommentar for det. Og nå kan jeg snakke om min kanal. For jeg tror man lurer på, nå har jeg jobbet litt med nye, og jeg har egentlig lyst til å produktere vennene mine, familien min og klassen min og egentlig skolen. Og da har jeg egentlig lyst til å poste videoen når jeg vil. Jeg hadde jo før da på tirsdag og på fredag, nei på søndag, mener jeg. Skulle poste videoer, men jeg føler jeg prøvde denne uka her, og det funket ikke bra. Det har ikke funket så jækla bra. Jeg følte at jeg måtte redigere videoer hver dag og sånn, men det gjorde jeg ikke. Så jeg kommer til å gjøre det sånn at jeg kommer bare poste videoer når jeg vil, og når jeg føler for det. Det kommer i hvert fall minst video en uke, og det lover jeg dere. Men ja, så bare kommenter under det. Det funker best for meg, for jeg har lyst til å prioritere vennene mine og bli kjent med dem mye mer og mer, ikke sant?
Derfor jeg må få gjort det, og jeg har jo, jeg jobber videre, så det jo, jeg skal gå dette året her og neste. Og tredje, VG3 og VG4, så jeg blir lærling, og da kanskje jeg har mer tid da til YouTube, og da kommer det da flere videoer da. Så jeg håper du likte videoen, ta stort anmeld opp, abonner på kanalen min, og hvis du viser flere videoer, så abonner selvfølgelig. Vi har 138 abonnenter, det sykt, vi har så nærmere 200 abonnenter, som jeg sa hvis vi nå, 1. desember. Så hvis vi når 1. desember 1000 abonnenter, så tar jeg og min beste venn å male døgnet i hel natt. Så, da fortsatt abonner på kanalen min. Og da snakkes vi med samtidig neste video, vet ikke når, ikke sant, for jeg stopper å poste videoen jeg føler for det. Men det kommer veldig spennende vlogger liksom her og der, og videoen med Sofie håper jeg er med neste uke og sånn. Og fra, forresten, jeg stod til pause en måned nå, fra 2. september til 2. oktober, så fra 2. oktober så kommer det en ny video da. Men det kommer da neste, selvfølgelig neste uke, og neste uke der igjen. Så det kommer masse videoer fremover i hvert fall, så det er lurt å abonner på kanalen. Følg meg på sosiale medier, det står i hvert fall i infoboksen. Kommenter en veldig koselig kommentar under, det har vært veldig glad, og sånn YouTube-videotips, og egentlig også spørsmål, for jeg kommer til meg sannsynlig. Så på spørsmål, helt ærlig video med en gang. Den første videoen, det blir helt ærlig video med sannsynligvis, som dere vet det. Så jeg svarer på spørsmål og sånt da. Så det kan dere kommentere under kommentarfeltet, men nå snakker vi snart forhåpentligvis. Ja.